Nei, nei. Ta ikke onkel, for der er det en del. Må han gå til onkel, gå til onkel. Ja, bare gå til onkel med krukker og klær. Kom til onkel, snille onkel. Ja, bare kom til onkel på krokete klær. Oi, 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 oi. Der kan du stampe fela di og skjorta di og sjela di. Men trå ikke onkel for nær. Ja, da. Trå ikke onkel for nær. Syv som skal sitte i panel om å innta plassene på scenen. Fint. Mens disse aktørene får mikrofonene festet på seg, så kan jeg benytte anledningen til å takke Sebastian, som spilte og underholdt litt her som akkompagnement til Lapskausen. Det er gode krefter å ha med seg. Takk skal du ha. Så er det slik at det er en sånn god råd som dere kanskje sitter på, eller har sittet på eller vil sitte på. Og her er det mye gode råd som gjelder tannbehandling, tannhelse, som er viktig å kikke litt på. Enkle råd på forsiden og gode råd for munnhelse for eldre på baksiden. Og her står det at blant annet at spyttmengde og spyttkvalitet er viktig for sunne tenner. Vi tar ikke noe test på det nå under seansen her. Vi skal straks sette i gang. De som sitter i panelet, det er Wenche Malmedal, som er fra Pensjonistforbundet, som leder for helseutvalget i Pensjonistforbundet. Så er det sjefen selv, Jan Davidsen, som sitter deretter. Så kommer Tellef Mørland fra Arbeiderpartiet stortingsrepresentant. Solfrid Lerbeck fra SV, stortingsrepresentant. Karl-Erik Grimstad fra Venstre, som også er stortingsrepresentant. Så har vi to eksperter også selvfølgelig med oss. Det er Camilla Hansen Steinum fra den norske tannlegeforeningen, president der. Og så er det Annelise Kristensen som er pasientombud og tar godt vare på oss alle sammen. Det lover godt.
Da skal vi bare se et bitte lite filmglimt noen sekunder før vi setter i gang. Det blir mye suppe eller grøt da. Jeg prøver jo å holde litt avstand da, fordi at jeg er redd at folk skal kjenne ånden din. Jeg smiler ikke lenger, ja. Når du får dårlig munn- og tannhelse, mister du mer enn smilet. Det er ikke bare tennene, men du blir syk også. Eldre er mer utsatt for plager i munnhulen, og mange har ikke råd til kostbar behandling. Dette kan føre til alvorlig sykdom og utgjøre en helserisiko. Pensjonistforbundet krever egenandelstak på tannhelse. Under denne debatten. Men aller først, Wenche, vi vil at du skal trekke opp litt ramme for debatten. Si litt om de faktiske forhold på det temaet som vi skal snakke om. Vær så god. Ja, det er sånn. Ja, da fikk jeg lyd av. Takk og takk for det. Det er bare å få organisert seg her. Teknologi er ikke bare bare, det tar plass også. Ja, hyggelig å være her. Som ble da introdusert med navn, Wenche Malmedal. Jobbet som leder i helse- og sosialutvalget i Pensjonistforbundet. I tillegg så har jeg også da en jobb som førsteamanuensis ved NTNU. Alle vi som, eller de fleste må jeg kanskje si, av vi som sitter her, vi er født før fluor. Og vi vet at fluor har bidratt til god tannhelse hos den yngre befolkningen, men mange av oss tilhører da amalgamgenerasjon og ikke fluorgenerasjon, dessverre. De fleste av oss beholder likevel våre egne tenner livet ut, men det her krever kontinuerlig og mye vedlikehold. Og behovet for vedlikehold, det øker med økende alder. Tenner som er behandlet med amalgam er i større grad svekket enn ved dagens behandlingsteknikk. Kostnader knyttet til reparasjon er svært kostnadskrevende for amalgamgenerasjon, men vil sannsynligvis utgjøre et mindre problem for fluorgenerasjon når de eldes. Pensjonistforbundet har hatt stand her i Arendal, som sikkert de fleste av dere har fått med dere. Det har vært hovedfokus på tannhelse. En dag så hadde vi besøk av en mann som hadde spist verdens dyreste rundstykke. Rundstykket hadde harde frø, to tenner sprakk, og han fikk en tannlegeregning på 35 000 kroner. Han er en av de mange som har signert på oppropet som lå ved stand. På grunn av økt sykdomsbelastning i eldre år, så stiger medisinbruken. Og munntørrhet, som er en vanlig bivirkning, har ugunstig virkning på munnhelse med stor risiko for hull. Inntak av mer enn 4 medikamenter per dag og bruk av beta-blokker og psykofarmaka gir munntørrhet, og dette er årsak til at karies øker med alder og sykelighet. En annen viktig årsak til karies er dårlig munnhygiene. Hos eldre så kan dette blant annet skyldes faktorer som redusert syn, dårlig motorikk, depresjon og også kognitiv svikt. Mange studier de siste 20 årene viser at det er en klar sammenheng mellom sykdom i munnen og andre sykdommer. Det er jo noe som også har vært et slagord for Pensjonistforbundet, at munnen er en del av kroppen. Det er vist en sammenheng mellom periodontitt, altså tannkjøttbetennelse, og hjerteinfarkt, og mellom tannkjøttbetennelse og diabetes. Det er også påvist en mulig sammenheng mellom tannkjøttbetennelse og utvikling eller forverring av Alzheimer. En sammenheng mellom lungebetennelse og tannkjøttbetennelse er også bevist. En studie konkluderer med at 1 av 10 dødsfall som er forårsaket av lungebetennelse hos sykehjemspasienter kunne vært unngått ved forbedret tannhygiene. Mange av dagens eldre lider av underernæring, og tennens betydning for ernæring er vel kjent gjennom utallige studier.
Men det sånn i Norge at munnen en del av kroppen? Det har vært og en selvfølge at sykdommer i kroppen en del av egenandelsordningen. Dette gjelder bare i liten grad for sykdom som oppstår i munn og tenner. Selv om til en viss grad så har en enkelte refusjonsordninger, så står det i kontrast til refusjonsordninger for sykdommer ellers i kroppen. Der det ikke krav til å dokumentere årsak til sykdommen. Mange utsetter kontroll av tennene fordi de synes det for dyrt. Og selv om mange eldre har god råd, så det også mange som sliter økonomisk. Hyppige kontroller med forebygging særdeles viktig for eldre som har sine egne tenner. Det gir en helsegevinst for den enkelte, og vil også være kostnadsbesparende for samfunnet. Personer med opphold i institusjon og pasienter i hjemmesykepleien som har hatt tjenesten i mer enn 3 måneder, har krav på fri behandling i den offentlige tannhelsetjenesten. Det ulik praksis i kommunene. For eksempel i Trøndelag så utløser det fri behandling hvis man ukentlig får fylt opp en dosett med medisiner, men ikke hvis dosetten fylles opp hver 14. dag. Og Pensjonistforbundet har fått henvendelse med eksempler på slik ulik praksis. Denne ulike praksisen i kommunene har ført til at helsedirektoratet har sendt ut et brev til tannhelsetjenesten i alle fylkeskommunene. Her presiserer de at valg av velferdsteknologiske løsninger som gjør at pasientene ikke oppfyller minimumskravet om hjemmesykepleie en gang i uka, skal ikke føre til tap av rettigheter til gratis behandling hvis alternativet, alternativet til velferdsteknologi tradisjonell hjemmesykepleie. Så lenge bistandsbehovet like stort, men menneskelig bistand byttet ut med velferdsteknologi, så kommer vedkommende inn under ordningen med fri tannbehandling. Og dette så altså helsedirektoratet se nødvendig at det måtte presiseres på grunn av den ulike praksisen. Får hjelpetrengende eldre dekket sine behov for hjelp til munn- og tannpleie? I debatten om munn- og tannhelse hos eldre så må vi ikke glemme de skrøpeligste og mest pleietrengende. De som må ha hjelp til å få utført også det daglige munnstellet. I 2017 så fikk bare 23% av eldre med hjemmesykepleie den tannbehandlingen de har krav på. Det ingen offentlig statistikk på hvorfor 77% ikke benyttes av tilbudet. Det noen som kan ha betalt for privat tannlege selv. Men det kan også skyldes at den eldre ikke greier å komme seg til tannlegen, eller ikke har kjennskap til ordningen. Munnstell til pasienter i sykehjem og hjemmesykepleie stadfestet i lover og regelverk. Studier viser at over 80% av beboere i sykehjem har behov for hjelp til den daglige munnhygiene. Og dette et område som dessverre ofte blir forsømt. Når ansatte skal forklare mangelfull munnstell hos pasienter, så snakker de gjerne om mangel på tid, mangel på kunnskap, mangel på utstyr og rutiner, og at personer med kognitiv svekkelse kan være vanskelig å samarbeide med. Studier viser at det mangel på gode rutiner som sørger for god munnhygiene hos hjelpetrengende eldre, og at eldre trenger mer hjelp til tannpleie enn det de får på et sykehjem eller fra hjemmesykepleien. En studie fra Oslo viser at 85% av pasienter i hjemmesykepleien i 12 bydeler hadde tegn på risiko for tannsykdom. Men ingen av disse var inspisert i munnhulen av ansatte i hjemmetjenesten. En studie som så på hvilke utfordringer sykepleierne har når det gjelder ivaretagelse av munnhelse hos eldre sykehjemspasienter, viser at en av hovedutfordringene sykepleierens holdninger som skepsis og avsky med tanke på utførelse av munnhygiene. En annen sentral utfordring motstand fra pasientene. Behovet for tannbehandling varierer lite med inntekt hos den voksne befolkning, men bruken av tannhelsetjenester gjør det. Det en overvekt av eldre i den gruppa som har størst utgifter. Som jeg har sagt tidligere, så vil det etter all sannsynlighet bli mindre behov for tannbehandling med fremtidens eldre. Men de som har rett på gratis behandling må bli informert om dette, og må få hjelp til å benytte seg av ordningen. Og vi må ha nok kapasitet i den offentlige tannhelsen.
Når det gjelder det daglige munnstellet for hjelpetrengende eldre, så kan det ikke aksepteres at det blir salderingspost i en travel hverdag. I en svensk undersøkelse så fant en at i underkant av 8% av beboere på sykehjem fikk nødvendig hjelp. Og en norsk undersøkelse stilte spørsmålet om problemene med manglende munnhygiene i sykehjem skyldes pasientene eller pleierne. Og en dansk undersøkelse ikke bare stilte spørsmålet, men konkluderte med at mangel på oppfølging fra de ansatte var problemet, ikke pasientene. Min egen studie om forsømmelser i sykehjem hadde høye tall på forsømmelser av munnstell. Pleiepersonalet må få kunnskap om hvor livsviktig god munnhygiene er, og det må settes av tid til å få utført dette på en tilfredsstillende måte. Det må ikke være opp til den enkelte ansatte å avgjøre om og hvordan munnstellet skal utføres. Det må på plass prosedyrer som må følges opp. I tillegg til de helsemessige aspektene, så handler det også her om verdighet. Jeg har selv et eksempel fra en dame som jeg har vært verge for. Sigrid på 91 år. Hun ble lagt inn, hun har hatt protese både opp og nede i mange år. Hun ble lagt inn på sykehjem for 2 år siden. Mistet protesene sine ganske fort, som er ganske vanlig, og spesielt blant demente i sykehjem. Hun fikk aldri den hjelpen til å kunne enten komme seg til en tannklinikk eller få noen fra tannklinikken til å komme hjem, ta avstøping, få nye proteser. Vi prøvde å stå på i 2 år. Sigrid død i sommer, fortsatt like tannløs. Det er helt uverdig. Sånn skal det ikke være. Takk for meg. Takk skal du ha. Jan Davidsen, vil du kort si hva ligger i dette oppropet fra Pensjonistforbundet? Ja til egenandel på tannhelse. Si oss litt om hva dere ønsker. Hva er målet? Målet er selvfølgelig det at flest mulig som trenger tannbehandling skal kunne få det. Og ikke minst som nå Wenche har gått igjennom, så har jo det for en god del av oss en sammenheng med økonomien vår. Og for vår del er vi veldig glad for at det er så mange her i dag, fordi at vi vet at dette er et stort spørsmål. Det er et spørsmål med relativt store kostnader. Og da er vi avhengig av at blant annet den kunnskapen som Wenche nå har kommet med her, at det kan være med å styrke oss i argumentasjonen om å få dette på plass. For dette er jo et av de viktigste tingene for oss, enten det går i forhold til verdigheten vår, tryggheten vår, til å kunne delta normalt i samfunnet, at vi føler oss bekvemme også med tennene våre. Og ikke minst ser vi også at dette har sammenheng med nesten hele livet vårt i forhold til det å få maten i oss, det å kunne sørge for å leve noenlunde smertefritt, og ikke minst det da at det å kunne ha en skikkelig tannbehandling og det å føle deg bekvem, det er sikkert noe av det viktigste for vi skal ha den frimodigheten vi trenger for å kunne putte på. Og da er det andre vi kan bidra med i forhold til det å fremme sånn egenandelstak. Det å sørge for at vi gjennom eldrerådene ute, gjennom lokalt engasjement, sørger for at kommunene har den kapasiteten, den kompetansen som de eldre har krav på, slik at vi både får en nasjonal politikk på dette, men også en lokal politikk på det. Og da er nettopp dette samspillet med den fagligheten som Wenche representerer, og ikke minst den menneskeligheten vi andre representerer, gjennom det vi ser, enten det berører oss selv eller menneskene i nærmiljøet rundt oss som lider under det å ikke ha orden på tennene. Og det siste biten som Wenche var inne på, som jeg tror er viktig, det ene er jo amalgamstingene her, men også den tannlegeskrekken som mange av oss har fra skoletannlegen den tiden der, som helt sikkert er et element i våre manglende vilje til å gå og oppsøke dette pineriet som vi sa i gamle dager. Og det, og når jeg nevner det, så er det fordi at vi vet med fluorgenerasjonen så blir det mindre belastning. Den økonomibiten som ligger i det nå, den vil bli lavere med tiden fremover. Og så, det avgjørende er jo at det er lett å regne kostnader bedriftsøkonomisk, men samfunnsmessig, menneskelig, motposten til det er mye verre. Og da er det viktig at vi klarer som en organisasjon for vanlige mennesker og også å bruke kombinasjon av faglighet og menneskelighet i å få reist denne viktige saken. De som sitter i panelet, de har fått utlevert hver sin tannbørste. Vi tar ingen sjanser. Etter lapskausen og en sikkert sen frokost for noen, så må vi sørge for at dere pusser tennene godt. Tannbørsten skal brukes både morgen og kveld. Gjerne midt på dagen hvis du har hatt noen måltider også. Så vær påpasselig, jenter og gutter. Pass på helsen deres. Annelise Kristensen, du er pasientombud.
I hvor stor grad vil eldre, eller kan vi være trygge på at eldre som trenger tannhelse og som har krav på å få dekket utgiftene til tannhelse, virkelig blir kjent med sine rettigheter? Og at en, vil alle syke, hjemmesykepleiere for eksempel, kjenne rettighetene? Det vet du. Du på? Ja. Det kan jeg si at det vet vi at det... Sånn det ikke. Ikke alle som jobber ute i tjenestene kjenner til disse rettighetene, og man informerer i alt for, selv om de kjenner rettighetene, så informerer de i alt for liten grad, både til den eldre selv og til de pårørende, som ofte de rundt som må hjelpe den eldre som har den type tjenester. Hvem sørger for at hjemmesykepleierne selv kan noe om dette? Dette et ledelsespørsmål. Det klart at det finnes ikke ombud eller pensjonistforeninger eller pensjonistpartier som kan ta ansvaret for at kommunalt ansatte gjør jobben sin. Det må ledelsen inne i kommunene gjøre. Og man må ha et mye større fokus på det, for jeg synes Wenche holdt en helt fantastisk innledning, som sier noe om alle skadevirkningene, og som Jan Davidsen sa, det handler om selve livet og orden på munnen sin. Så dette jeg helt enig med dere, dette må vi gjøre noe med. Camilla Hansen-Steinum, Tannlegeforeningen. Er det dere som strammer til regelverket hvis dere ser behov for det, sånn at dere kan tjene litt mer, eller hvem er det som egentlig setter opp et tydelig regelverk? Ja, først vil jeg si takk for at dere har satt fokus på tannhelse, for det en veldig viktig debatt, så jeg må si det først, og takk for invitasjonen. Nej, det ikke sånn at det vi som, som strammer inn på noen måte. Altså, det jo sånn at det politikerne i Norge som bevilger penger til tannhelsetjenesten. Det det ene, og det andre jo det som du sier, at vi har et lovverk, og vi vet i dag at, det ikke, altså, at de eldre ikke får de rettighetene de faktisk har krav på etter lovverket. Vil tannlegen informere pasienter om det, hvilke regler som gjelder? Ja, så tannlegene gjør jo det, men det som problemet her at disse pasientene jo ofte ikke hos tannlegen. De i hjemmesykepleien og på institusjon, og da når ikke tannlegene fram med informasjon, så det andre yrkesgrupper som må gi den informasjonen. Og så det et problem til, og du visste noe tall fra det som vi kaller C2, som hjemmesykepleie, de pasientene som har krav på det. Og det veldig dårlige tall innen ofte tannhelsetjenesten, veldig få som får tilsyn. Men det vi vet, og det tenker jeg at det noe utfordrer politikerne på, at veldig mange av disse pasientene ønsker å ha sin egen private tannlege som har gått det hele livet. De ønsker å fortsette der. Sånn som regelverket i dag, så det sånn at det får de ikke lov til. De må gå til den offentlige tannhelsetjenesten. Og da det noen som sier at nei, jeg har lyst til å fortsette hos min private tannlege som kjenner meg, og da gjør de det. Og det som det aller tristeste med det at hvis de velger det, å gå til sin private tannlege, så mister de også eventuelle rettigheter i trygdesystemet. Så de får en dobbelt straff. De må betale selv, og de mister trygderettigheten. Det må vi få gjort noe med. For disse menneskene har sin faste tannlege. De har vært flinke til å gå til tannlegen. Veldig mange av dere, det viktig å si. Veldig mange av dagens eldre har god tannhelse. De flinke til å ta vare på sine egne tenner. De går regelmessig, og da må vi hjelpe dem til å kunne fortsette med det. Hva synes Tannlegeforeningen om denne appellen fra Pensjonistforbundet? Vi kjempeglade for at tannhelse blir satt på dagsorden. Så skal ikke jeg være den som bestemmer hvordan det gjøres. Og jeg glad for at vi snakker om ordninger og mer penger, men vi vet jo at realiteten det motsatte. Politikerne bevilger mindre penger til tannhelse for hvert år. Så jeg glad for at det blir satt fokus på det. Ville du hatt et system når det gjelder tannhelse som vi har ellers på lege, sykehus og slike ting, at det er en viss egenandel og går du over den, så det dekkes det av det offentlige? Ja, det ikke noe enkelt svar på det spørsmålet. Jeg tenker at vi har egentlig et ganske godt system i Norge i dag som kan videreutvikles, for det som vi har, det fungerer, og så det noen ting som ikke fungerer. Hva som ikke fungerer? Nei, det som ikke fungerer er at de som har rettigheter faktisk ikke får den rettigheten. Det det ene i den offentlige tannhelsetjenesten. Og det andre at det systemet vi har for refusjon fra trygden, som i dag bruker 2,5 milliarder, det en del penger, det kanskje ikke godt nok. Det bør gjennomgås, og det har vi bedt om i mange år. Tellef, nå får dere litt pisk og ris her, og at dere ikke bevilger nok penger til tannhelse. For det første så det jo regjeringspartiet som har valgt egentlig å underregulere den støtta som til tannhelse. Vi hadde, ikke stort nok, jeg skulle ønske det var enda større, men vi hadde et løft under rødgrønne regjeringen, da man tok inn nye støttegrupper. Nå har vi sett en underregulering i år, tidligere en manglende regulering, og det en diskusjon om hvilke grupper det skal strammes inn på, de som har tannlegestrekk, de som har nedsatt egenevne til omsorg for sin tannhelse. De var to av gruppene som,
som ble utfordret nå I budsjettet, og så gikk regjeringen litt, litt tilbake igjen til det. Men Arbeiderpartiet har jo fremmet et eget representantforslag nå I Stortinget, der vi sier at vi må ta tak I særlig den utfordringen med de som har dårlig økonomi, for vi ser at en del av hver å gå til tannlegen fordi at de har rett og slett ikke råd. Nå skulle jeg ønske at man kom dit som pensjonistpartiet utfordrer på, at man fikk tannlegen sin egen arbeidsordning, men jeg ser jo at det en kostnadsside der, der vi snakker om et tosiffret antall milliarder, og at det en utfordring, men vi må få gå dit hen at vi styrker tannhelsa I stedet for å svekke den, og da handler det om å styrke de offentlige. Nå skal jeg ta deg en liten kjapp inn, for det at dere tre politikere, stortingsrepresentanter alle tre, hvem den av dere, eller de av dere som vil støtte oppropet fra Pensjonistforbundet, kan rekke noen I været? Personlig så har jeg jo jobbet for det, men partiprogrammet vårt sier ikke det, så det blir liksom, ja. Venstre da? Det er det feige svaret, tja. Fordi er det vanlige Venstre? Nei, fordi, altså, det jo... nei, det er det ikke. Jeg ikke I tvil om at vi havner der. Jeg er ikke klar med at vi havner der. Altså, jeg sikker på at vi havner der før eller siden. Men det jo snakk om disse milliardene. Og her det snakk om prioriteringer og innretninger på tannhelsekronene. Men nå er du fersk på Stortinget. Vil du se dette som en god kampsak å kjempe for? Ja, jeg mener jo at... men det jeg kan love, det at vi skal ha en pågående debatt om dette I Venstre. Mm. Og det har vært diskutert på de landsmøtene jeg har vært på, har vi diskutert tannhelse hver eneste gang. Og alltid har det kommet opp forslag om en offentlig tannhelse for alle. Og den debatten må holdes varm. Før eller siden kommer det. Nå tyder de siste meningsmålingene for Venstres del på at dere har behov for støtte fra en gruppe som blir stadig større og større enn de eldre. Ja, de fleste av oss har vel behov for det, tenker jeg. Så da må du jobbe litt for dette her og gjøre noe for det, ikke sant? Lover du det? Ja, jeg sier det at dette må settes på agendaen, det må følges opp. Men det sagt, så må jeg jo si at det bildet som tegnes her, at bevilgningene til offentlig tannhelse går ned, det er et fortegnet bilde. Mm. For det er altså gjennomført en rekke støtteordninger som retter opp det, og innretningen på dette går jo I retning av at eldre får mer støtte til tannhelse, og det ligger også I Jeløya-erklæringen. Jeg har bare lyst til å si det. To helt eksplisitte punkter I Jeløya-erklæringen. Er det kanskje politikere kaller for omfordeling? Ja, men det ikke noe gærent I omfordeling. Og vi har hatt en debatt nå I sommer som Tellef har engasjert seg I når det gjelder tannregulering. Det et glimrende eksempel på omfordeling innenfor de begrensede helsekronene vi har, og som kommer til å komme de eldre til gode, jeg helt sikker på. Mm. Solfrid, SV som deler godene med hvem som helst. Vi deler godene med alle. Det skal være sikkert og visst. Jeg synes det ganske... dristig av Venstre her å legge breisiden til på den måten som han gjør. Jeg kan aldri huske noen gang, og jeg har hørt fra Venstre at de vil utvide offentlig tannhelse. Ja, men det har forandret seg nå, så de kommer nå. Ja, vi får se. Venstre sitter jo I regjering, og du er jo... Har ikke du vært på våre landsmøter, da? Nei, det har jeg ikke. Du jo representant for regjeringen, og det som har kommet fra regjeringen, det jo... smålige kutt på det lille som allerede I tannhelse. Nå sist med nyttår som var, så ble det nettopp innført et kutt som jeg vil kalle det, regjeringen kaller det sikkert en økning, men det med at det voksne folk som har tannlegeskrekk skal bli tvungne til å bruke offentlige tannhelseklinikker, og ikke få dekt privat bruk som... Men hva skal til for at du som SV-politiker på Stortinget, for at du skal gjøre tannhelse, bedre tannhelse for alle og ikke minst for de eldre, at det blir en hjertesak for deg og partiet? Det allerede en hjertesak for meg og partiet. SV mener at, at tannhelse med egenandelsordning for alle, der vi har tak på hva det skal koste å gå til tannlegen uansett, det landets neste store velferdsreform, og så langt jeg vet, så vi det partiet som frontet den saken. Hverken Arbeiderpartiet eller Senterpartiet har det I sine programmer, og vi virkelig et velferdsparti som vil utvide velferdsstaten med tannhelse først. Når det gjelder pasientombudet,
Hva ditt krav, din forventninger eller forhåpninger til politikerne fremover nå når det gjelder tannhelse, tannbehandling? Vi vet hvor mye god tannhelse har å si for helsa vår generelt, så jeg tenker at det helt naturlig at man tenker at man skal utvide, og jeg ikke i tvil om at politikerne i utgangspunktet mener akkurat det samme, alle sammen, så jo spørsmålet hvor høyt vi prioriterer det. Og jeg tenker at det bør nå prioriteres høyest, og at vi må gå for å skaffe et egenandelstak. Men så har jeg lyst til å si at det en spennende diskusjon i forhold til dette med tannregulering, som kan, for dette kan ikke bare gjelde for eldre, tenker jeg. Det kan ikke være sånn at vi tenker at eldre skal ha en særskilt tilgang, og så skal barn og unge ha noe helt annet. Jeg tenker at alle må få denne samme retten til offentlig betalte tannlegetjenester. Men i dag har jo ungdom opp til 18 år gratis, ikke sant? Ungdom opp til 18 år, men så fra 18 til eldre. Spørsmålet når vi blir eldre, det forandrer seg jo hver dag når vi blir eldre, så det gitt opp egentlig. Men jeg tenker at jeg, som pasientombud for hele landets befolkning, så tenker jeg at dette må gjelde for alle. Kommer vi dit her noen gang? Ja, det vet jeg ikke, men jeg må bare ha ett poeng til, fordi at jeg litt sånn opptatt av vi må også kunne skille mellom det som nødvendig for god helse, altså nødvendig tannhelsepleie, og det som handler om rent kosmetisk tannhelsepleie. For noen sånne, altså vi nødt til å gå inn i noen diskusjoner om hva man skal få, og så får man betale det selv. Fordi jeg tror vi aldri vi kommer til å få sånn carte blanche på alle typer tannlegetjenester. Da kan vi bare gi opp kampen med en gang. Så vi må holde to tanker i huet samtidig, det ikke det man sier? Og vi skal holde fanen høyt, og vi skal snakke om dette hver gang vi får anledning, og jeg glad for å få anledning i dag. Det tannlegene selv da. Ville dere gjerne hatt et system lik det du har ellers på sykehus og legebehandling? Det er et vanskelig spørsmål å svare på. For, ja, men bare svar likevel, du. Ja. Nei, altså, jeg litt opptatt av at vi må være litt realister og se på hva som faktisk er stået i dag. Og vi mener at sånn som det nå, hvor pengene ikke ubegrenset, så har vi et system som det verdt å bygge videre på. Så det mange fallgruver i alle systemer, og jeg tenker at vi ser jo det også i helsetjenesten, at ikke det perfekt i et system som i helsetjenesten nå. Fastlegeordningen i krise, vi snakker om en todeling av helsevesenet, så det ingen ordninger som perfekte. Men den, sånn som tannhelsetjenesten i dag, så har vi en sterk offentlig tannhelsetjeneste, det må vi bygge videre på, sånn at alle får det de har krav på, og så må vi se på regelverket, og vi glad for Arbeiderpartiets forslag for å se på det trygderegelverket som i dag. Vi tror at vi må bygge litt stein på stein, og jeg tenker at vi må tenke litt på ja, egenandel veldig bra, men det som fakta, og det ser vi fra Sverige for eksempel, som har en sånn type ordning, at noen har ikke engang råd til egenandelen. Og det det som bra med det trygghetssystemet som i dag, at det støtte fra første krone. Så det en del avveininger å gjøre, men det ikke noe tvil om at vi vil gjerne ha mer penger til tannhelse. Det viktig å sagt. Det bra. Tellef, hva kommer dere til å gjøre i partiet ditt fremover nå for å sette dette virkelig på dagsorden? Altså, som sagt så har vi det forslaget som går på styrking av tannhelsa som vi har fremmet, og som jeg håper at det blir en del debatt og engasjement rundt. Og jeg håper jo at Venstres representant her klarer å følge opp det han nå sier. For det underlig for meg å høre, hvis man tar det forslaget som nå ligger på bordet rundt kutt i tannreguleringsstøttinga, at man sier at det et glimrende forslag på omfordeling. Når jeg utfordrer Bent Høie, jeg vil bruke de 100 millioner jeg kan spare der på å styrke andre grupper som har enda større behov. Og han svarer nei, da kan man bruke det på andre ting. Altså han svarer ikke nei, det vil vi ikke gjøre, men han vil ikke bekrefte at dette skal omfordeles innenfor tannhelse. Og da ikke dette noe satsing på tannhelse. Det et av mange eksempler på denne regjeringen leverer. Og så håper jeg jo da at dette betyr at Venstre nå i regjering kan garantere at det blir ikke flere av denne type smålige kutt som vi har sett utifra det Karl-Erik Grimstad nå sier. Dere har jo hatt som et av motorene hver gang det er valget at alle skal med. Kan vi nå si at alle skal til tannlegen og det skal bli betalt for? Vi nok ikke helt der. Jeg tror ikke noen partier vil være ærlige hvis de ser at de kommer til å fikse dette i noen år. SV satt med oss i en rødgrønn regjering i 8 år. Vi klarte å øke en del av de støtteordningene som var. Vi kom ikke i mål, men vi var for godt på rette veien mot målet, og ikke motsatt vei som denne regjeringen har gjort i mange tilfeller på tannhelsefeltet. Karl-Erik, hva skal til for at du og ditt parti detter ned på den rette siden, altså på ja-siden, og ikke står fast på tja-siden?
Ja, det er en lang debatt det der. Altså, det er en modningsdebatt, og det har sikkert med det å gjøre at nå er jeg den eneste som tilhører amalgam-generasjonen i dette panelet, tror jeg. Nei, unnskyld, Davidsen er der. Davidsen, jeg så ikke deg i farten. Dere gjemmer dere borti der. Men altså, og det er jo klart at denne ordningen kommer til, altså innføringen av offentlig tannpleie for alle, kommer til å bli billigere og billigere ettersom årene går. Og nå har altså Høie inkludert offentlige eller prioriteringer i tannpleien i prioriteringsutvalgets arbeid, mandatet for det som kommer. Så har jeg lyst til å si til Tellef, når han sier ja, du har brukt 100 millioner kroner, ikke sant, som regjeringen sparer på dette, og så har du utfordret Høie, og så etter sigende da, så er han ikke villig til å si at dette skal gå til tannhelse. Altså, det er to punkter da, som jeg nevnte i Jeløya-erklæringen. Det ene er opprettholde og videreutvikle innsatsen for å forebygge tannhelseproblemer, særlig for eldre. Og punkt to, videreutvikle tannhelsetjenesten og gradvis utvide skjermingsordningene. Og hvis ikke Bent Høie bruker disse millionene fra tannreguleringspunktet til å putte penger inn i de to punktene, så kommer han til å få med Venstre å gjøre. Så da vil ikke Venstre være med i regjeringen? Det blir litt tannløst å si det. Ja, men det er bra. Harald, hvor er Harald henne? Harald, vi har hørt om et eksempel borte i Farsund, som er en underlig sak, som disse trenger å kunne mene noen ting om. Ja, jeg fikk tilgang på et skriv som direktoratet måtte sende ut til kommunene som følge av velferdsteknologien og innføringen av den i det enkelte hjem. Hvis du da var kommet i en situasjon hvor du fikk pilledispenser hjem, sånn at du slapp å få sykepleieren hjem, så gikk altså timetallet som du har til rådighet i hjemmesykepleien, den gikk også da ned, og plutselig så mistet du retten til fri tannbehandling. Dette må dere ta med dere, for det er ikke sånn det skal være. Altså, vi blir mer og mer moderniserte, men vi blir jo ikke friskere og friskere, men vi skal bare gjøre ting selv, gjennom dispenser og andre ting. Men det måtte altså ut et brev fra direktoratet til kommunene, fordi kommunene har dårlig råd, og de finner enhver mulighet til å spare penger. Og dette var et av områdene som vi skulle spare penger på. Og så bare et par ting til. Er det noen av dere som i det hele tatt vet hva en tannhelsereform vil koste? Eller sitter dere her og diskuterer ja eller nei til noe dere ikke har peiling på hva det koster? Det var punkt 2. Og så har jeg til pasientombudet. Jeg er kjempeglad for at pasientombudet er her, og nå skal jeg stille et spørsmål som ikke har med tannhelse å gjøre. Men jeg var på en debatt i går, og møtte eldreministeren. Og så stilte eldreministeren et spørsmål. Hvor blir det av statens seniorråd? Det har gått 10 måneder på overtid fra det skulle vært oppnevnt til datoen i dag. Ingenting har skjedd. Og så sier hun, jeg kan berolige deg, nordmann, sier hun. At det blir ikke noe statens seniorråd, for nå skal vi ha et eldreombud. Jaha. Men det er ikke sant. Og spørsmålet da til deg, for det de snakker om, det er å ha et felles eldreombud, pasient- og brukerombud. Vi skal slå sammen alt det i en stor haug. Og da spørsmålet til deg, synes du det er en god løsning? Takk. Det er jo også kanskje et paradoks at i Farsund, som ligger i eldreministerens eget hjemfylke, der er det altså gjort innstramninger som går utover de eldre. Men svar på det som Harald Nomar spurte deg om, du. Det er noen spørsmål man blir ekstra glad for å få. Og dette er et av de spørsmålene. La meg først gjøre det klinkende klart at jeg har heia på et eldreombud i Norge i mange år. Jeg er for et eldreombud. Men det skal ikke være på mitt kontor. For jeg er pasient- og brukerombud for alle landets innbyggere. Fra de er født til de går i grava. Om det er pårørende, om det er barnebarn, tanter, onkler, om det er folk som trenger BPA, sykehjem, sykehus eller hva det måtte være, så er vi ombud for alle sammen. Det regjeringen har foreslått
att sätta äldre föran patient- och brukerombudet så att vi inte längre ska heta patient- och brukerombud som antyder att vi är för alla, men heter äldre patient- och brukerombud. Då vill väldigt många folk med psykiska lidelser, folk med funktionshemmade barn, de vill tänka att det är inte ett kontor för oss, då måste vi vänta till vi blir äldre. Och sån vill inte jag att det ska vara. Men jag vill ha ett äldreombud och jag är så enig med Davidsen i att det är ju inte så att alla gamla är sjuka. Alltså det är ju inte så att alla dere trenger patient- och brukerombudet, men dere är upptatt av äldres rättigheter på många områden. Dere är upptatt av transport, dere är upptatt av pension, dere är upptatt av arbetslivet. Det är massa viktiga ting som handlar om äldrepolitik. Lag ett äldreombud tillsvarande barnombudsordningen, ett eget statligt äldreombud som tar för sig alla de viktiga områdena som handlar om att styrka de äldres plats i samhället. Det har jag på och jag menar att Fremskrittspartiet har sviktat det de lovat äldre i Norge när de har kommit med denna liksom pussiga halvvarianten. Det kommer på höring till hösten och jag hoppas att höra starka stämmer som stöttar detta synspunkt. Den ordningen som detta som har skett i Farsund då hvor, hvor detta med Farsund kan jag säga något om det va? Ja, gör det. Ja, och det är ju trist när man jobbar i kommunen att man ska spara pengar på de äldres bekostning när det gäller denna typ alltså när det gäller tandhälsa och det handlar också om att spara sig till fant alltså de blir dåligare av det. Och det som är viktigt alla dere som sitter här oavsett från vilken kommun är ju att vi må även om vi syns det är plagsamt så må vi bli flinkare att säga ifrån. Men vem är det som har bestämt att det ska vara slik och att det går ut över de äldre? Ja men det jag tror att den som har bestämt det är pengepungen. Vi må ikke tro att inte pengar har betydelse. Vem är det som sitter med pengepungen då? Ja det är den enkelte kommunen det. Och det är klart att någon kommuner har dålig råd. Vi kan inte tro att de har svåra skattekister och så sparar de in på olika områden. Detta har de inte lov att spara på. Detta är ett olovligt vedtak. Kommer detta till att ske i kommun efter kommun vidare framåt? Ja, nu har hälsodirektoratet tydligtvis tagit affäre och sänt ut en besked. Det har vi sett i andra sammanhang också att hälsodirektoratet har varit nödt att sända besked till alla Norges kommuner via ordföraren och säga att de måste rydda upp i praxisen deras. Ja, jag såg den fulen i stan. Den var väldigt, den är lite förvirrad. Men jag tror, men som sagt, det är viktigt att huska på att när vi ser detta i en kommun så ta kontakt med patientombudet och säg här föregår ting i kommunen som dere må ta upp med kommunen så att de slutar med den praxisen. Karl Erik, Norge har mycket att lära av Island när det gäller fotboll. Ja. Ja, handboll och ja. Många men, dåliga tandgarder av det. Ja, det kan bli det. Men så vet jag vet så är Norge och Island de enaste av de nordiska länder som inte har en sån generell stödordning för tandhälsopleja. Ja, det är ju helt uppenbart ett paradox att det offentliga hälsosystemet stoppar och börjar ett steg mitt i munhulen. Alltså det vi kan alltså för eller siden så som jag sa så kommer vi till att göra något med detta men det är ett punkt jag har lyst att ta fatt i och det gäller möteplatsen mellan kommunerna och de äldre. När det gäller tandpleje. Och där är det alltså i Leve hele livet som är en slags äldremelding som kommer nå och som ligger i Stortinget ska behandlas så är det tatt in ett förslag om att tandplejare ska brukas i det förebyggande hemmebesökande hos de äldre. Det syns jag är ett väldigt gott tiltag för vi har alla sammen också det offentliga men inte minst var och en av oss en plikt till att informera de äldre om vilka rättigheter de faktiskt har. Och hvis det är något jag klandrar mig själv för så är det att jag inte följt upp min egen far när det gäller akkurat det han lever inte längre. Men det är fördelen med att ha levt länge att jag vet liksom hur skoen trycker för många äldre och han fick inte den tandplejen han hade krav på och det av många orsaker han var också rädd för tandläkaren självklart. Men att jag inte presset på för det, det kommer jag att måste leva med som dålig samvittighet länge. Vi bör ha ett behov allesammen för att hjälpa de äldre. Inte minst när det gäller transport. Det har inte varit nämnt här. Transport till tandläkaren är också ett viktigt punkt. Solfrid, SV vill ju gärna vara de svakestes närmaste stötte. På vilken måte vill dere vidare framåt nå göra detta till en realitet och inte bara till en floskel? Nej, det är inte så att vi sitter i regering, men vi lägger ju kvart år fram alternativa statsbudget. Och i vårt förra alternativa statsbudget så hade vi en post på 750 miljoner kronor som skulle gå till rimligare tandhälsa för alla. Och det är ju så att det kostar
med den egenandelsordningen som vi snakker om. Så vi må ta det litt skritt for skritt. Men vi tenkte å begynne med å ha en refusjonsordning på at 75% av alle utgifter over 10.000 kroner skal refunderes. Det koster oss 750 millioner kroner. Mm. Jan, hva vil Pensionistforbundet gjøre, hvis de kan gjøre noe, for å hjelpe folk, hjelpe eldre til å skjønne regelverket, til å vite hvilke rettigheter de har, og til å vite at de bruker de rettighetene? Nei, det første er at vi håper at flest mulig av lokalforeningene våre setter... Virker han? Virker han ikke? Jeg var så fornøyd med kjøp og hørte med kjøp. Jeg hørte det også veldig godt. Ja, hva skal du si? Nei, for det første er det jo nettopp det å kunne få satt denne saken på dagsorden, både med den fagligheten som Wenche representerer, men ikke minst også gjennom den kunnskapen som vi trenger om det som skjer i den enkelte kommune. Og for dette brakt opp gjerne på åpne møter, hvor folk kan komme og diskutere og få informasjon om hva som er reelt. Det andre er jo at jeg synes at disse diskusjonene, de dreier seg jo veldig mye om utgifter. Altså det blir en helt tradisjonell politisk debatt om utgifter, og det er liksom i et av verden, en ting er verdens rikeste land. Men vi har jo enormt med kunnskap, vi har enormt med teknologi, og vi klarer altså ikke å kombinere utgiftsdiskusjonen med inntektssiden. Vi klarer altså ikke å koble det både mot det vi kan peke på rent økonomisk, men også rent menneskelig at en sånn forbedring vil representere. Er politikerne våre for opptatt av økonomi og for lite opptatt av et skikkelig reell helse? Nei, altså det er naturlig nok mer opptatt av utgiftssiden, for de opererer med budsjetter, hvor liksom inntektene, der kan vi gjerne love folk alt mulig i valgkampen, uten å nevne hvor vi har tenkt å hente pengene fra, og etterpå kan vi fortelle at vi har ikke råd til dette likevel. Men det som jeg er ute etter, vi kan bidra med, for det var det som var spørsmålet, det var et veldig godt spørsmål, det at vi har jo tannleger som pensjonister, vi har gamle rådmenn som pensjonister, vi har økonomer som pensjonister, og vi kan jo hjelpe med denne inntektssiden. Vi kan jo hjelpe til å peke på hva er det egentlig dette vil koste samfunnet summa summarum, og så håper vi det at vi har politikere, uansett hva parti, så tar dette med seg inn i debatten for å minne om at det finnes faktisk en inntektsside her også. Og så er vi opptatt av at våre lokale lag ute, både gjennom direkte påvirkning til kommunen, men også gjennom eldre rådene, ikke skal ta på seg noe ansvar, men skal påta seg den rollen og undersøke hvordan ser det ut her hos oss, og får ikke da de eldre rettighetene sine, ja, så skal vi sørge for at vi har folk som kjenner rettigheten nok til å minne om det, og så får vi drive dette på helt vanlig organisatorisk virksomhet, i håpet om at vi skal ha såpass høy lyd på dette, at også de hører det på Stortinget. Tellef, hva av det som kommer fram her i panelet, er det viktig for deg å bringe med videre når saken skal debatteres i Stortinget? Altså, vi har allerede da prøvd å løfte det, men det som jeg tenker er viktig, det er å sikre, som en start, at folk har råd til å gjennomføre nødvendig tannhelsebehandling, og det er noen som har dårligere forutsetninger for det i dag enn andre. Og jeg tenker at det er kanskje der vi må begynne, og så har vi et mål enda litt lengre fram. Men det som for så vidt ingen har vært inne på foreløpig, det er jo at tannhelsefeltet ligger i utgangspunktet på fylkeskommunene, og det fylkeskommunale ansvaret. Og da tror jeg det er viktig at fylkeskommunene og kommunen har en god dialog, slik at kompetansen og kunnskapen hos kommunene er god nok. Og nå skal ikke jeg si at jeg kjenner alt i detalj, men det kan jo være at det er et litt sånn paradoks når man snakker om Farsund kommune, at man... Altså, på kommuneplan så er jo dette egentlig et fylkeskommunalt ansvar. Så da skulle man jo tenke seg at den utgiftssiden, den er det fylkeskommunene som skal følge opp, og de bør heller, altså de bør jo bli flinkere på og bli utfordret på og måle, ja, hvor mange, hvor stor andel eldre har vi klart å gi det tilbudet som de har rett på. Og så handler det jo litt om struktur. I fylket vårt her i Austad, så hadde vi for noen år siden en diskusjon om at man ville legge ned alle distriktskontorer omtrent. Og det tror jeg er en særlig utfordring for eldre, i hvert fall en mormor som ikke er like mobil etter hvert. Og det at du har et kontor, om det er i Gjerstad, eller det er i Vegårshei, eller hvor du måtte være ute i distriktskommunene, betyr ganske mye for at eldre skal ha en reell mulighet til da å oppsøke og bruke det. Hør nå. Nå får vi færre og større kommuner. Vi får færre og større fylker. Vil dette tjene de eldre og dette med tannhelsebehandling?
Altså det en utfordring hvis det også betyr en sentralisering av tilbudet. Man kan godt organisere seg sånn at man har sterke fagmiljøer, men det at det kommer en tannlege til Gjerstad for eksempel 2-3 dager i veka, gjør til at det enklere for en god del eldre å bruke det helsetilbudet enn andre plasser. Så hvis sammenslåing blir en sentralisering av tjenestilbudet, enten det handler om legekontor eller tannlegekontor eller hva det, så det en utfordring for at særlig eldre og en del andre grupper skal klare å få de helsetjenestene de har krav på som de trenger. Karl-Erik. Ja, det jo interessant at du tar opp det, for du vet jo vel like godt som meg at, at et av regjeringspartiene, se Høyre, har presset veldig på for å få tannhelsetjenesten lagt ned i kommunene, fra, altså fra fylkeskommunen til, til kommunene. Og det nå utlyst en prøveordning hvor x antall, jeg husker ikke hvor mange det kommuner skal få mulighet til å drive tannhelsetjenesten. Slik at vi slipper det der mellomnivået mellom fylkeskommunen og kommunene. Fordi kommunene er jo, eller vi ser, fylkeskommunene er jo helt avhengig av at kommunene følger opp. Og det opplest og vedtatt at det i mange tilfeller, les Farsund, ikke gjør det. Så hvis vi henger bjella på katten og sier at det kommunene som har ansvaret for dette, så kan det gå bedre. Nå vet vi ikke om det vil gå bedre. Vi Venstre litt skeptiske til det, fordi det fordi hvis det skal ansettes kommunale tannleger i stedet for fylkeskommunale, så kan det bli problemer med rekruttering. Altså det der er svært felt, mye administrativt å ordne opp i. Men noe av poenget til Høyre her jo å få ansvaret lagt nærmest folk, altså pasientenes helsetjeneste. Har pasientombudet tro på den ordningen? For helt ærlig så vet ikke jeg hva som best. Det ikke alltid man skal svare helt klart når man ikke har et klart svar. Og hvordan man gjør dette her. Men svar såpass uklart at vi alle skjønner det, du. Ja, ja. Altså det jeg opptatt av at man får gode tjenester ut til brukeren, og jeg tenker at hovedproblemet i dag ligger at de ansatte ut i tjenestene ikke overholder de rettighetene man faktisk har. Og så hvordan man skal da bygge opp tjenesten på best mulig måte, det overlater jeg til de som kan mer enn meg om akkurat det. Men jeg, men det kan jo komme en liksom tilleggstid. Ja, for at jeg har jo, jeg er jo en reisende i klagesaker, det jo det jeg kan, så jeg kan jo si noe om det som ikke funker. Og en av de tingene som bekymrer oss er at, eller det, altså, når vi har vedtatt politisk at vi skal bo hjemme så lenge som mulig. Alle skal bo hjemme i sitt private hjem så lenge som mulig. Det har både pluss og minus. Ikke sant? De fleste av oss vil det, så lenge vi føler oss trygge og har det bra. Så er spørsmålet om det blir litt for mange som bor litt for lenge hjemme og ikke har det bra og ikke er trygge. Men det som kommer i tillegg er jo at når du kommer på sykehjem i dag, så er det i hvert fall bestemt at det skal være folk som tar seg av tannhelsen, og det skal følges opp. Det gjøres ikke alltid så bra som det burde, men det er bestemt. Men det vil være langt flere som bor hjemme og som er avhengig av den samme type hjelp. Ikke bare til å komme til tannlegen, men til daglig tannpleie. Fordi de klarer det ikke selv, for folk er ganske dårlige i dag før de kommer på sykehjem. Og det er en kjempeutfordring for kommunene, som jeg tror kommer til å kanskje koste mer enn det de har tenkt over, hvis folk begynner å etterspørre det som en nødvendig tjeneste. Fint. Wenche, du hadde innledningen. Da må jeg spørre deg også. Er det mange som kommer til deg og til utvalget du leder i Pensjonistforbundet og klager over systemet slik det er i dag når det gjelder tannbehandling? Pensjonistforbundet har fått henvendelser fra eldre ute som opplever nettopp den her forskjellsbehandlingen ute i kommunene og at det ikke fungerer. Og kanskje spesielt for den gruppa som vi prøvde å løfte fram, da, de eldre hjelpetrengende som har større behov til å få hjelp til den daglige munnstelle og munnpleien enn det de får. Og når 3-4 pleietrengende eldre som bor hjemme ikke får benytte seg av den ordningen, og når vi ser hvor mange i sykehjem som ikke får hjelp til det daglige munnstellet som de trenger, så har vi åpenbart ikke bare en utfordring, vi har et kjempeproblem. Det handler om tid, men det handler også om kunnskap om hvor viktig det her er. I min egen studie der ansatte forteller at de forsømmer munnpleie, for det er en salderingspost, de har dårlig tid, men det er også litt, de orker ikke ta den kampen med beboeren som kanskje har kognitiv svikt og kan være utagerende, og så tenker de at neste mann som kommer på neste vakt kan ta det stedet, og så er det ikke gode registreringer heller, sånn at neste mann faktisk vet at dette ikke har skjedd. Men jeg har lyst til å si litt, hvis jeg får si litt om det oppsøkende virksomhet, for jeg har stor tro på tannpleiere ute i virksomheten.
Og ikke bare når det gjelder den, det ene oppsøkende eller forebyggende besøket som mange kommuner har innført, det en gang det. Når, enten når du fyller 75 eller 78 eller 70, alt etter hva kommunene har satt grenser. Men det at, at tannpleiere er med i, i pleie- og omsorgstjenesten og har, er oftere hjemme på besøk og tar en sjekk, og også i, i sykehjemmen, sånn at man ikke kommer i det uføre at det, det er nesten for sent. Du får ikke forebygge, du må ha store reparasjoner for å, for å få avhjelpt. Men du, Wenche, når det gjelder innvandrere for eksempel, så har de rett til gratis tannbehandling når de er på et mottak. Hva skjer etterpå? Må de dekke utgifter selv, de som har hos andre, eller hva? Det vet jeg faktisk ikke. Det kanskje andre som kan svare på. Det må de, sies det her, så det... Ja. Ja, greit. Da, jeg skal få komme til litt etter hvert alle sammen også. Men jeg har lyst til å åpne for at dere skal få stille noen spørsmål. De er dere som har lyst til det. Og stille spørsmål til en eller flere i panelet. Ta deg først og ta deg etterpå. Ja. Ja. Jeg får bare opplyse om at jeg er tannlege. Jeg er tannlege da, har jobbet som tannlege mange år, men også som fylkestannlege i Hordaland de siste årene før jeg ble pensjonist. Og det er nå 6 år siden. Først vil jeg takke for den fine innledningen. Du har satt fokus på en del av de viktigste problemstillingene vi står overfor. Hallo, hører du nå? Ja, ja. Altså, mye av disse problemer, de skyldes, altså jeg har, for å si det sånn, så har jeg selv kjempet for at tannhelsetjenesten skulle ha en fylkeskommunal forankring. Men jeg ser at sånn som situasjonen i dag, så er det mange av de problemer vi har, skyld at det er vanskelig å samarbeide mellom fylkeskommune og kommune. Mm. Altså, det er kommunen som har ansvar, altså, kommunale tjenester, de utløser rettigheter til tannpleie. Og det er kommunene som har oversikt over hvem disse pasientene er, og fylkeskommunen avhengig av å få opplysninger fra kommunen. Jeg husker første gangen jeg gikk til pleie- og omsorgssjefen i min kommune og spurte om å få oversikt over disse pasientene, og ba om liste, så sa hun vedkommende at nei, det går ikke fordi, fordi vi har taushetsplikt, så vi kan ikke gi disse opplysningene. Så jeg tror det hadde vært mye lettere hvis vi hadde en slags sømløs overgang mellom disse to tjenestene. Så et grunn til at det er så mange i dag som ikke får behandling som de har krav på. Formen av tannlege fornemte noe om dette med at private folk som går til private tannlege vil fortsette å gå hos denne som de har gått til hele livet. Og det er nok riktig, men problemet er nok mer omfattende enn dette. For det første, innenfor hjemmesykepleien så er det jo har de rettigheter, men det er ingen som har ansvar for å få de til tannklinikk. Og hverken kommunen eller fylkeskommunen påtar seg noe spesielt ansvar for dette, og da blir det opp til pårørende og sånt, og de er ikke alltid de har så lett for å få dette til. Og så er det dette med, jeg har nevnt her, det at de som har rettigheter, de skal ha en viss størrelse på behandlingen, altså minst en gang for uka skal de ha. Men for eksempel innenfor psykiatrien, der har de ofte, disse psykiske pasientene, de har gode tider, og de har litt bedre tider, og de har litt verre tider. Og når, da får de kanskje hjelp en gang for uka i en periode på noen måneder, og så er de ut igjen. Og da vil jo tilbudet til tannhelsetjenesten være vekk i den perioden de har gode perioder, og det er akkurat den perioden de kan gå til tannlege. Når de er dårlige, så vil de ikke gå til tannlege. Og det er sikkert at hele dette regelverket burde vært tatt opp til revisjon. Så er det litt... jeg tror det var formen i tannlegeforeninger som nevnte noe om at det regelverket etter folketrygning i dag, det var kanskje ikke godt nok. Jeg vil si det så sterkt at det var overhovedet ikke godt nok. Og spesielt dette med dårlig økonomi. De fleste som får hjelp i dag, de får det på grunn av at de har en eller annen sykdom som er uheldig for tannhelsa. Jeg har bare lyst til å nevne en kort eksempel på hvor ille dette er. Når jeg var fylkestannlege, så fikk jeg ofte telefoner fra folk som ville ha svar på spørsmål. Så fikk jeg en telefon fra en
dame på 40 år som fortalte om at hun hadde hatt en veldig vanskelig oppvekst. Foreldre flyttet til sted til sted, hadde dårlig økonomi, og dermed faller hun også delvis ut av tilbudet som tannhelsetjeneste til barn og ungdom. Nå var hun blitt 40 år, hadde fått orden på livet sitt, hadde fått en leilighet og fått jobb. Men hun hadde en så dårlig tenner at hun var redd for at hun ikke kunne utføre den jobben hun hadde fått. Hun spurte om jeg visste hva hun kunne gjøre. Og så dessverre hadde hun hatt en eller annen sykdom som hadde ført til dette, så ville hun fått hjelp. Men på grunn av at det var en dårlig oppvekst og en livssituasjon, så fikk hun ingenting. Og den eneste løsningen hun så, det var å reise til Budapest for å få, om jeg kunne tilby en lang klinikk. Så det er fortvilende å høre på sånne når du får sånne telefoner og ikke kan gjøre noe som helst. Så jeg vil oppfordre... Ja, så vil jeg oppfordre liksom, de som skal forretninger at dette blir løst. Nå er det kanskje vanskelig å si at du over natten skal få en sånn egenandelsordning. De fikk det i Sverige på 70-tallet, og da var det vanskelig å gå med til tannlege de nærmeste 3 årene, for da var det så stort udekket behov som plutselig skulle løses. Så jeg tror man må gå litt gradvis fram, men problemet det må i hvert fall løses. Vi kommer litt tilbake til deg. Jeg har bare en nedi her først. Hei, Hilde Aga, leder i Norsk Tannplejeforening. Fint at Pensionistforbundet har satt et så viktig tema på dagsorden. Hvilken forening? Og det her så mange underliggende tema som er tatt opp her i dag, at jeg synes det nesten vanskelig å vite hvor vi skal begynne. Men jeg kan ha fokus på det som Malmedal sa innleggsvis her. Pleieomsorgssektoren, fylkeskommunen i forhold til eldre og pleietrengende. For jeg tenker at der har vi en jobb å gjøre, som jeg mener det er løsning på også. Og det er at vi får et bedre samarbeid med den kommunale pleie- og omsorgstjenesten som ble nevnt av tidligere fylkestannlege her. Det viser seg jo at det er fylker som får det til. Og det er få fylker her i Norge som får det til. Vi kan både gå til tannhelsetjenesten som ikke gjør jobben sin, og pleie- og omsorgstjenesten som ikke gjør jobben sin på området. Men det de har satt i system til dette arbeidet, det er ferdig til å fungere. Og vi har glimrende resultat fra en innsats som er gjort i Buskerud over de siste 20 årene. Så det viser vi får det til. Så det var det veldig mange andre ting her, men vel, i første omgang stopper jeg der. Ja. Du skal snart få svar på det også, men ta med deg også først. Takk. Jeg heter Sten Bloks Nilsen. Jeg har vært privatpraktiserende tannlege i Risør i 45 år. Og har sett mange tilfeller av det som har vært nevnt her. Spesielt som privatpraktiserende så har jeg mange ganger opplevd at det kommer pasienter og sier at ja, nå kan de få offentlig støtte. Men de har ikke lyst til å skifte tannlege. Og da må de fortsette å betale selv. Og det synes jeg er helt feil. De midlene som har vært brukt til offentlig tannpleie, burde kun vært overført til en privat tannpleie. Det kan ikke være vanskelig å få til. Det er en politisk sak. En annen ting som også ble sagt av fylkestannlegen her, det er det at dette her offentlige tannrefusjonssystemet ikke fungerer særlig bra. Det er helt vilkårlig lagt. Det er ikke lagt på noe medisinsk faglig grunnlag. Og der burde tannlegeforeningen ta tak i politikerne og få satt i gang, for eksempel. Hvis du får problemer med at du mister en tann på grunn av tannkjøttsykdom, så får du en ganske god refusjon. Mens hvis du må miste en tann på grunn av en betennelse i pulpa, så at det blir en skikkelig infeksjon i din fortann, og den må fjernes, eller den sprekker et eller annet, da får du ingenting. Og hvorfor er det sånn? Det er to like alvorlige sykdommer. Resultatet blir det samme. Den ene blir relativt godt refundert, den andre blir ikke refundert i det hele tatt. Så her er det tannlegeforeningen som burde sette i gang en litt grundigere dialog med politikerne og få Helfo-opplegget til å fungere bedre. For det er en del penger i systemet, og det kunne vært brukt på en fornuftig måte. Og til slutt så ble det sagt også at det blir billigere med tannbehandling etter hvert som tiden går og man blir eldre. Jeg er ikke helt overbevist om det. Jeg er fremdeles på slutten av en generasjon hvor folk fikk gebiss, som det heter. Og det var ganske rimelig da, for det holdt jo gjerne i 20-30 år uten at man trengte å gjøre så mye med det. Og derimot, med egne tenner, så kreves det mye med vedlikehold. I tillegg til det så har det kommet en del behandlinger som kan redusere eller forandre på problemene når man mister tenner med implantater som er velprøvd og velkjent i dag. Og jeg tror ikke noe på at hvis man setter et egenandelstak på 10 000 kroner per person, at man
kun trenger 750 millioner for å dekke behovet, det kommer til å bli mye, mye større tall enn det, hvis man skulle slippe dette fritt. Men det ikke noen plass hvor det har vært lyktes å få til et dobbelt tannrefusjonssystem som fungerer bra. I Sverige det heller ikke bra. Vi har et system, men det fungerer ikke bra. Takk. Fint. Da det opp til dere I panelet å gi litt svar på de innvendingene og hjertesukken som har kommet fra de tre som har talt her. Begynner med deg på Tannlegeforeningen. Ja, jeg har veldig mye jeg har lyst til å si. Jeg skal prøve å få sagt I hvert fall noe av det. Jeg har lyst til å si at vi diskuterer veldig mye forskjellig nå. Og det viktig for meg å si at det sånn at de friske eldre har ganske god tannhelse, heldigvis, og flinke til å ta vare på tannhelsa si. Men det når man først blir syk, det da problemene kommer. Da har vi trygdesystemet, som jeg var mulig å være utydelig. Tannlegeforeningen har I mange, mange år bedt om en revidering av det regelverket, og det håper vi at kommer nå. For det kan bli mye bedre, det vi enige om. Og så snakker vi hele tiden om... om mer penger, og det vil vi ha. Men jeg tror også at det går an å gjøre en del som ikke koster så mye. Og da tenker jeg spesielt på gruppe C, altså de eldre I institusjon og hjemmesykepleie. For der har vi et lovverk, og nå må vi prøve å få de eldre, altså at de eldre skal få de rettighetene de faktisk har krav på. Og da tror jeg ikke det handler så mye om penger. Jeg tror det handler om det vi snakket om her, litt om organisering, og bare for som det jeg har sagt, jeg tror ikke det blir noe bedre å flytte tannhelse til kommunene. Men vi må ha bedre samarbeid mellom fylkeskommunene og kommunene, og noen steder så får vi det til, og det går an. Så jeg tenker at vi må samarbeide bedre. Vi må samarbeide bedre på tvers av profesjoner. Egentlig skulle sykepleierne vært her I dag. For det viser den rapporten som Pensjonistforbundet selv har laget, at vi har at sykepleierne tar for lite tak I tannhelsa på sykehjem. Så det tenker jeg det viktig, og det koster ikke veldig mye. Det bare å gjøre den jobben. Og så har jeg et innspill til politikerne. Vi har... for dårlig elektronisk kommunikasjon, for dårlig samarbeid, for dårlige muligheter til å samarbeide på tvers, og det må vi få gjort noe med. Det må være lettere for hjemmesykepleien, for tannlegene, å snakke med fastlegene, snakke med sykehus. Altså, vi må få på plass en god dialog, og alt det her kan vi gjøre uten at vi snakker om masse, masse midler. For det må vi bygge stein på stein. Og for at dette samarbeidet skal bli bedre, så står det ikke bare på politikerne, men Nei. Det står også på tannlegene og på helsemyndighetene. Ok, Tellef. Da har vi jo fått flere utfordringer sånn sett, som jeg prøver bare å kommentere noen av de etter hvert, men denne debatten jo med på å belyse at tannhelse ikke bare tannhelse. Og jeg tror at vi må bli enda flinkere til å være tydelige på at tannhelse handler om mer enn tenner. Det handler blant annet om psykisk helse, og så handler det jo om fysisk helse i en del tilfeller. Og det mye god forebygging på den psykiske helsesiden gjennom å satse på tannhelse, og det må vi også ta med oss selv om vi vet at det en betydelig kostnad med de her reformene. Så det sånn at vi ble utfordret av tannlegen fra Risør på det her refusjonssystemet. Jeg kan si at tannlegeforeningen har vært veldig tydelige på at det må man gjøre noe med, og det et av de punktene som ligger I det forslaget Arbeiderpartiet har fremmet, en gjennomgang av refusjonssystemet, og det vil jeg tenke at kanskje det kan være en tverrpolitisk enighet om. Og så kommer det helt sikkert ikke til å være sånn at det blir perfekt, men forhåpentligvis at man kan forbedre en god del av det som Når det gjelder spørsmålet om å kunne beholde den private tannlegen, så har jeg veldig sans for det. Det var... En av problemstillingene nå, når man tok tannlegeskrekk og overførte det til de offentlige, og jeg fikk spørsmål fra SV blant annet om hvorfor Arbeiderpartiet var for det. Jo, det gode grunner til det, I tillegg til at køene ganske lange i de offentlige systemene her. Men har du tannlegeskrekk for eksempel, så tar det fryktelig lang tid å tørre å gå til tannlegen. Nå har du da først blitt kjent med en tannlege og så må bytte, ja, så blir det veldig krevende. Men det som vi ser en utfordring blant annet på tannregulering, det jo at den offentlige støttesatsen, den ikke nok. Noen tannleger tar relativt god betaling, og det kan være en utfordring ved det private systemet, at da må jo satsene være sånn at de strekker til, for det skjer ikke I alle tilfeller sånn det I dag, og kanskje må man jo se på en prisregulering da, av de private tjenestene som det skal være offentlig funksjon. Ja, jeg tenkte jeg kunne ta et par minutter til avsluttende innlegg. Det skal vi gjøre noe med Bare svar på det som vi spurte om det. Det kan jeg. Det helt klart at det veldig store problemer med på veldig mange områder innenfor tannhelse. Det kjempemye som kan gjøres. Nå har jeg vært ganske slett og sagt at SV ønsker egenandelsordning på 2500 kroner på all tannhelse som
Og det jo klart at det en vei frem til der. Og så ble det kommentert våre 750 millioner at det ikke var nok. Nå er det sånn at det, hver gang når vi lager et alternativt statsbudsjett, så får man anledning til å spørre direktorat og departement om hva ting vil koste. Og det det svaret vi har fått på det som vi spurte om der, altså en refusjon av 75% av utgifter over 10 000 kroner, det vil koste 750 millioner kroner. Og så er det en utvidelse ut over det som vi må ta etter hvert. Men så har jeg også lyst til å også kommentere litt på Tannlegeforeningen sin holdning. For det er ikke rart at Tannlegeforeningen sin holdning ikke retter hånden opp i været når du spør om de vil ha en egenandelsordning. Det er jo fordi at Tannlegeforeningen representerer jo tannlegerne og ikke lavinntektsfamilier, ikke hjelpepleiere som jobber på kanskje 350 000 i årslønn. Det er en velferdsreform det snakker om her, okay, som gjerne vil regulere og prisjustere tannlegerne og igjen gå ut over deg, sånn sett. Kommer litt tilbake til deg. Karl-Erik? Ja, det blir ofte truet med fra deler av Stortinget at vi er på vei mot et todelt helsevesen. Da, i noen debatter så har jeg tillatt meg å si at vi har allerede et todelt helsevesen, og som vi faktisk kan gjøre noe med, og det er tannhelsen. Altså det er en helsetjeneste for de som har mest penger. Og det må vi gjøre noe med. Og det er helt åpenbart at vi må begynne der hvor de som har krav på tjenester faktisk får det. Og der er jeg helt enig med tannpleierne. Jeg gjentar det jeg sier. Altså her står det i et manus jeg har lest, og Bent Høie sier at vi skal invitere med tannpleierne ut med hjemmetjenesten. Hjemmesykepleierne ut i kommunene. Jeg vil gå lenger enn det og si at de skal pålegges. Altså kommunen skal pålegges og sende tannpleiere ut etter et regelmessig system, sånn at vi får gjort noe med det. Og så kan vi begynne å snakke om hvordan vi skal bruke pengene. Det er litt vanskelig, jeg er helt sikker på at SV er enig med meg i det, at det er et problem med et sånt egenandelstak, for det har jo vært en tendens blant tannleger til overbehandling. Og det ligger i systemet med at vi har et todelt helsevesen, at tannleger overbehandler, og det er noe av bakgrunnen for tannreguleringspunktet nå, som Arbeiderpartiet av uforståelige grunner er mot, og det er noe av poenget med denne odontofobireguleringen som vi hadde, som jeg kan si mye om, men det er et spørsmål om å føre penger over der de faktisk har størst virkning. Og jeg mener vi er på vei, Men det er masse å gjøre med det. Ok. Du har ditt svar til Solfrid, til SV. Ja, jeg må si at jeg reagerer på at dere skylder på at det er tannlegene som ikke vil at folk skal ha god tannhelse i Norge, for det er det faktisk ikke. Altså, vi er opptatt av at alle skal ha god tannhelse, og det er det som er realiteten er at det er veldig mange private tannleger som investerer masse og har masse pasienter som de er opptatt av. Vi driver med forebygging 1-1. Vi er opptatt av pasientene skal ha god tannhelse. Så skal man selvfølgelig se på ulike ordninger, men det som er med egenandel er at det må utredes hvilken ordning som er best og fører til best tannhelse. Og jeg er ikke sikker på om dere vet at det er den ordningen som fører til best tannhelse. Får et hurtigarbeidende utfall til å gå gjennom dette? Ja, for det er mange ulike ordninger. Det er en egenandelsordning som fører til best helse generelt i kroppen hos befolkningen. Det offentlige helsevesenet har jo stått for det. Ja, men det er ulike ordninger i Europa, og vi ser at de samme problemene er flere steder. Og det som er viktig for meg å si er det jeg sa i stad. I dag har vi en ordning som bygger på støtte fra første krone, og egenandel har den svakheten at noen ikke har råd til den egenandelen, og det må dere ikke glemme. Og det ser vi ute hele tiden, hvorfor den ordningen faktisk fungerer så godt for de gruppene som får støtte. Okay. Og så har jeg lyst til å si, jeg må si det om kjøveortopedi, for det er feil. Det er at de ungene som har krav på støtte til kjøveortopedi i dag, altså vi kan ikke kutte støtten når de faktisk er medisinske årsaker, og den gruppe C. Noen kan vi kanskje regulere, men veldig mange av de barna har faktisk behov for kjøveortopedisk behandling. Så jeg synes det er veldig lettvint å sitte og si at vi kan bare kutte det, og det er ikke nødvendig. Ok. Så tar vi deg. Et kort og presist spørsmål. Jeg har et spørsmål til Tannlegeforeningen. Det går på at
at hvorfor i all verden sender ikke tannlegeforeningen ut et skikkelig rundskriv som forståelig til kommunen, slik at de kan følge opp blant på pleiehjemmet til lederne der, slik at de får vite de lovpålagte oppgavene. For ettersom jeg hører, så det faktisk slik at jeg synes vi har snakket om bare ca. 80% av de som hadde krav på tannbehandling av de som har hjemmehjelp og på sykehjemmene. De får ikke behandlingen, kanskje mye på grunn av alt for lite informasjon om hvordan det skal foregå. Og jeg kan jo bare ta til slutt nevne det at jeg var i kontakt med tannlegeforeningen her på et halvt års tid siden for å få vite litt mer om hva som for eksempel er forskjell på kosmetisk og ganske sykdom og kosmetiske ting. Det var veldig uklare svar, og jeg prøvde å lese igjennom det. Jeg var dummere når jeg var ferdig eller når jeg begynte. Og jeg har snakket om tannleger. Jeg har store problemer selv med å forstå hvordan jeg skal tolke det som står i regelverket. Her må en forenkling til, slik at folk får benytte seg av sine lovpålagte krav. Takk. Skal jeg svare på det? Ja. Jeg er veldig sikker på at både fylkeskommunen og kommunen vet, kan lovverket. Jeg tror ikke denne informasjonen sitter de på. De kan det her, så det ikke det som problemet. Når det gjelder trygderegelverket, så jeg helt enig med deg. Det fryktelig komplisert, helt umulig for vanlige folk å forstå. Veldig vanskelig for politikerne å forstå. Og også noen ganger vanskelig for tannleggene å forstå. Så det klart at der må vi gjøre noe. Det jo det vi har bedt om. Men at kommunene og fylkene ikke vet hva som står i loven, det går jeg ikke med på. Der må de gjøre en jobb selv. Jan Davidsen, vi skal runde av, for vi må passe tiden for folk som kommer etter oss her også. Og da, nå har du hørt at det er problemer for dem som kanskje ikke kjenner rettighetene sine, som bor på en institusjon. De må få bedre informasjon, vite hvilke rettigheter de har, og de må få hjelp til å bruke de rettighetene de har når det gjelder å få dekket deler av eller hele tannlegebehandlingen. Så er det mange andre elementer som er trukket inn i debatten. Hva er det viktigste som har kommet frem her, som du vil ta med deg videre i Pensjonistforbundets arbeid? For det første så vil jeg gjerne takke både panelet, men ikke minst også de fra sal som har kommet med innspill. For hensikten med dette møtet var jo å skape mer kunnskap om hva er veien videre. Og det ene er jo at det å sørge for, som det er sagt her, at flest mulig får informasjon om rettighetene sine, kan vi være med og bidra med. Men jeg har enda mer tro på det at vi også kan sitte oss ned og gå gjennom også inntektssiden for en sånn reform som dette. For det er vi enige om at dette dreier seg om livskvalitet, dette dreier seg om også helt sikkert samfunnsmessig økonomisk gevinst med å få gjennomført en sånn reform som dette. Og så er det det at de helt sikkert tas trinnvis, og mye må ses i sammenheng. Jeg var på en debatt i går om vern mot eldre, og der sitter de fra politidirektorat, fra helsedirektorat, fra kommunene, og alle enige om at dette må vi nå ta fatt i. Det skal vi gjøre i første linjen. Nå ser vi også at her skal vi sørge for at første linjen blir mer opptatt av tannpleie. Men første linjen sin situasjon er jo det at du kommer hjem til et menneske, du har på deg 15 minutter, da skal du kanskje dusje og stelle og sørge for at de får mat, så skal de altså sørge for at de eldre blir får bedre vern mot vold, og vi skal altså sørge for at tannhelsen blir bedre. Da hører vi at dette er et litt sammenhengende problem med flere løsninger, og jeg er veldig glad for, og det mener jeg seriøst, at dere tok dere tid til å komme her. Og ikke minst at vi også gjennom det har fått kontakter om hva vi skal jobbe videre med, både mot Stortinget, men ikke minst det behovet vi har for å få reist disse problemstillingene lokalt. Tusen takk for det. Helt til slutt, du med pasientombud også. Er det noe her som du mener er viktigere enn andre ting som har kommet fram, som du vil bære med deg i arbeidet for pasienten eller for de eldre? Jeg har lyst til å knytte en kommentar til deg, og for så vidt til Grimstad, uten at det skal tas for å velge hverken det ene eller det andre politiske parti, men det er klart at bukken og havresekken er en debatt man må ta når man har helprivate tannleger. Og vi har gjort det i helsetjenesten. Der er det faktisk sånn at vi er redd for overbehandling i helsetjenesten ellers også, sånn at det er på en måte den offentlige helsetjenesten som avgjør hvilke type behandling de anser som nødvendig helsehjelp. Og så kan man innenfor noen regelverk hente den i det private.
Og det ikke sikkert at man skal si at alle private tannleger skal få lov å velge hvordan de skal behandle pasientene sine. Kanskje må man gjennom en godkjenningsordning, og så kan de private ta behandlingen. Det har ikke vært fremme I debatten, men jeg tenker at det bør man også ta med seg den videre jobbinga I pensjonistforbundet. Ellers må jeg bare si som deg, dette har vært utrolig lærerikt. Jeg var veldig glad for å bli invitert. Kan mye mer når jeg går ut enn når jeg gikk inn. Flott. Wenche, helt til slutt. Wenche, vi nærmere det målet som pensjonistforbundet har satt opp? Du var den som innledet. Det jeg vel egentlig ikke sikker på om vi men debatten I seg selv jo en start, tenker jeg. Og debatten bør også gå ute, og det med den bevisstheten, ikke bare blant brukerne av helsetjenesten, men befolkningen generelt, om at her det det en hull I velferdsstaten. Det noen som har krav på hjelp som ikke får hjelp, og det her vi nødt til å løse. Og jeg tenker det har kommet fram veldig mye spennende ting, fine ting. Hvis vi skal prøve å oppsummere veldig kort, så tenker jeg at på et sånt litt sånn overordnet nivå, så handler det også om samhandling mellom kommunen og den offentlige tannhelsetjenesten I fylkene. Så hvordan skal man klare å få god oversikt over hvordan ståa I den enkelte kommune? Da vi jobbet med denne saken her I Pensjonistforbundet, så opplevde jo vi at det var veldig forskjellige tall vi fikk ute fra fylkene og fra kommunene. Mange har fryktelig dårlig oversikt, men det noen som har god oversikt. Buskerud har vært nevnt, og det gleder meg også som romsdaling å si at Møre og Romsdal har en veldig god ordning, veldig god system, med kontrakter mellom offentlige fylkestannlegen og den enkelte kommune, og med gode systemer for hvordan man skal følge opp den enkelte bruker med jevnlige kontroller. Så må man også inn med mer kunnskap til personalet, og man må til dels, som jeg var inne på en av studiene, der det også handler dessverre om holdninger til det å utføre munnstell, blant personalet, der må man også inn. Og så må man ha tid til å gjøre det. Det liksom alfa og omega. Og du må ha ledere som føler opp det her. Nå må jeg avslutningsvis si at nå det opp til dere politikere å sørge for at ord blir gjort til handling, at dere følger opp de tingene som fremme, og at tja går til ja, og at ja blir værende på ja, at dere virkelig tar dette som en hjertesak fremover og jobber for tannhelsetjenesten. Og så husk tannbørsten som dere har fått, den skal brukes. Det håper jeg dere vil gjøre, og dere andre har fått av denne lappen med det gode råd, både for munnhelse for eldre og generelt gode råd. Godt å ta med seg. Ha den liggende I nærheten av tannbørsten. Lykke til!